Emilie Engermel var dum nok til å være inn på TikTok og få pes for dette fra en hel nasjon. Så hun måtte slette TikTok, for i Kina kan de visst nok bruke TikTok til å tappe telefon. Hun ung og hun vakker, og hun ljuger når hun snakker, men det jo slik det med politikk. Hun bare 29 og har politikk i huet, så med denne saken gikk det som det gikk. Det ikke bare bare når det var en kjempefare for at Kina kunne finne mange svar. Men hun skjønner sikkert ikke at hun en viktig brikke, og at Kina kunne vite hvor hun var. Derfor må hun ikke støre, der hun sikkert vil få høre at hun ikke kan ha TikTok-telefon. Så hun burde ta på frakken og forlate sløve bakken, for man gjør ikke slik i hennes posisjon. Det folk på sløve bakken som har gått med hatt og frakken for å gjøre dumme ting som hun har gjort. Det den burde alle sammen var å gå sin vei med skammen, og det burde alle sammen gjøre fort. For det gjør jo ingenting, og i Norge det ingen som har trua på at Støre gjør en dritt. Og han Vedum til skade, så han burde nå si ha det, for han ruinerer folk i landet sitt. Erna Solberg kritiserte Engermel og presiserte at du aldri har hatt TikTok-appen selv. Det var dumt å kritisere, og det gjør hun ikke mer, for hun har hatt TikTok-appen likevel. Så de glemmer alt de sier, og de ljuger for en tier, mens de holder sine løfter for seg selv. De har spøkelser i skapet, men har ingenting å tape, for de får sin lønn og pensjon likevel. Det mye rart på tinget, de har mobil for å ringe, men de bruker den til mye mer enn det. Erna har den for å spille, og det vel ganske ille, men hun spiller Pokémon i ny og ne. De får gratis leiligheter hvis de pendler som det heter, men på tinget var det mye pendlerfusk. Så de lurte til seg penger, men det kan de ikke lenge siden noen der ble